ubeseirede og tente lag som entret Lerkendals flotte gressmatte i ruskværet i Trondheim i dag. Rosenborg vunnet alle kampene. Trond Egil Soltvedt, bra. Spilte bare 3 minutter nå når Harald Brattbakk skårer mål. Enkelt og greit. Får stå ganske alene. Skal se det igjen om et øyeblikk. Ex-brandspiller Trond Egil Soltvedt også. Står bak innlegget til Brattbakk. Som Rosenborgs toppskårer. Ja, ser at Steffen Iversen inne og flikker ballen videre også. Altså 1-0 til Rosenborg etter bare 3 minutter. Hopper til 14 minutter spill. Tor André Flo. Stor sjanse for Brann. Men Jantfall redder. Alene mot storskårer Tor André Flo. Flott prestasjon av Jørn Jantfall. Rosenborg igjen. Kvarter spilt. Soltvedt. Veldig bra i dag. På lakken, og der er sannelig Harald Brattbakk igjen, og så er det 2-0 til Rosenborg. Fin avslutning av Brattbakk, men Soltvedts mål går alene, runder brandforsvaret og får lagt inn foran mål. Flott prestasjon. Det er Lundekvam som blir gjort til statist her. 2-0 til Rosenborg etter bare vel et kvarter. Spilt i 20 minutter som vi ser. Tom Kåre Staurvik skyter, og så er det 3-0. Ser ut som Brattbakk var borte i den, men vi skal se på reprisen. Der kommer Tom Kåre Staurvik med skuddfoten. Og så er det Klaus Lundekvam som setter ballen i eget mål. Bak en forfjamset Birker Kristinsson. 3-0 til Rosenborg, og vi har enda ikke spilt halve første omgang. Begynte statistikeren å tenke ut hvordan det lå an da Rosenborg vant 9-0 for 2 år siden. Stensås inn til Brattbakk igjen. Kristinsson på rumpa, og så leder Rosenborg 4-0. Og det har bare spilt vel halve første omgang. 11.000 og vel så det på Lerkendal i dag. Trodde nesten ikke det de så. Brann fullstendig på hæla. Rosenborg storspiller. Og Brattbakk styrer inn 4-0. Stensås forbi Lundekvam og nei, Bakkerud og Lendesæter. Og altså 4-0 til Rosenborg. Og det blir mer. Snaue halvtimen spilt når Rosenborg kommer igjen. 5-0. Roar Strand denne gangen. Klaus Eftevåg, Grunningsbøye ved denne anledningen. Brattbakk som legger ut til Roar Strand. Praktfullt angrepsspill av Rosenborg. Helt utilnærmelig i første omgang på Lerkendal. Og altså 5-0 før det har gått en halvtime. Karl-Petter Løken får seg en smell. Viser seg at han har fått skulderen ut av ledd. Ute for 2-3 uker sannsynligvis. Ikke den eneste skaden i dag. Også Bjørn Tore Kvarme ut med trolig med brukket fot. Så har Brann store sjanser. Men en befriende lang ball oppover. Og her kommer Brattbakk, og så kommer Klaus Lundekvam bakfra. Forferdelig stygg nedslakting av Harald Brattbakk. Og rett i dusjen med Klaus Lundekvam. Ser ikke opp engang for å se hva slags farge kortet til dommer Rune Pedersen har. Grusom og unødvendig takling av Klaus Lundekvam. Men heldigvis for Brattbakk. Er han opp igjen. Lurt frispark fra Rosenborg. Der er Harald Brattbakk. Spilt i 34 minutter, og det er altså 6-0 til Rosenborg over Brann.
Og ser det igjen. Branns forsvaret tror at Stervik skal skyte. Lurt frispark fra Rosenborg. Og altså 6-0. Som også blir pauseresultatet. Viker Kristinsson logger ut. Sjokkskadd etter sitt møte med Lerkendal og Rosenborg i festform. Hille som på tribunen og hygger seg det sure været på Lerkendal. I godt humør Drillo. Fikk se mye fin angrepsfotball. Her mistet vi bildet. Håper dere hjemme ser det. Ja. Vi som skal kommentere kampen, vi har altså ikke noe bilde, men... Vi har vært her. Nils Arne Egil har vært her. Vi får bare la bildene tale for seg. Håper dere hjemme ser dem i ro og fred. Så har vi ikke fått bilde igjen, så ser vi i hvert fall hva som foregår. Det Rosenborg som skårer igjen. Og det var Harald Brattbakk som slenger et slengskyss til publikum. Da det 7-0 til Rosenborg, spilt i 9 minutter av andre omgang. Og vi hopper 10 minutter frem i kampen. Se hvordan Brann søler bort sin eneste sjanse i andre omgang. Morten Pedersen dribler og kommer ingen vei. Og det klart for med Rosenborg. Soltvedt vender spiller fri Mini, og så det 8-0 til Rosenborg. Mini også på skåringslisten. Også han glimrende i dag. Rosenborg har... Jeg har i hvert fall aldri sett Rosenborg bedre. Mini-Sato. 8-0 til Rosenborg, og Brann fullstendig i oppløsning. Forsøker å omøblere på laget. Per-Ove Ludvigsen tilbake i midtforsvaret. Roger Helland også. Men ingenting hjelper Rosenborg. Bare fortsetter. Og når Mini først har fått smaken på skåringer, så tar han like godt en til i samme slengen. Min damer og herrer, det 9-0 på Lerkendal, og det spilt i under en halvtime av andre omgang. Det fremdeles over et kvarter å sette ny rekord på. Og vi skal få se kampene. Glimt fra alle de andre kampene i Tippeliga-runden senere i sendingen. Men kos dere her med Minis andre scoring. 9-0. Karl-Oskar Fjørtoft var mannen bak passningen. Han kom inn for Staurvik på midten og gjorde sine saker bra i medgang. Staurvik tilbake i midtforsvaret til Rosenborg i løpet av andre omgang. Sånn gjør et lag i medgang. Mini får tid og plass og styrer... eller dundrer alt ettersom inn 10-0 for Rosenborg. Ekte hat-trick av herr Jakobsen. Tre mål på rad i kjapp rekkefølge. Steffen Iversen denne gangen tvers over. Birkinsson får en hånd på ballen foran Brattbakk, men der Mini. Og så det 10-0 til Rosenborg. Da begynte statistikerne på tribunen å telle bakover for å finne ut om noe lignende hadde skjedd tidligere. Og vi fant ut at så lenge Tippeligaen har vært, så dette den største seieren. Det setter Nils Arne Egen naturlig nok stor pris på. Praktfullt Rosenborg-spill i dag. Og altså 10-0. Til trønderne over Brann, som får en tung reise hjem til Bergen.